Navnet mitt er Endre Borsaune. Jeg er prosjektleder her på Volda Campus Sparebank 1 Arena. Jeg har jobbet med dette prosjektet i 1,5 år. Tekniske fag var de første vi kontrahert, deriblandt Tussa installasjon. Så de har vært med oss i lang tid. Denne arenaen her, den er innholdsrik. Den er designet for store internasjonale konkurranser når det gjelder volleyball. 12,5 meter fri høyde under tak. Det gjør at det er veldig strenge krav til belysning. Helt, helt unik lyssetting i Hamar. Så der har Tussa hatt en formidabel jobb. Absolutt en fjær i hatten til Tussa på det der. Tussa har for øvrig hatt all belysning, all installasjon, brannvarsling og det som naturlig hører under en elektroentreprise. Så de hadde en betydelig jobb til oss og har hatt både prosjekteringsansvaret og utføringsansvaret. Et nytt bekjennskap for oss, men absolutt et bekjennskap som vi godt kunne ha fått tenkt oss å jobbe videre med i andre konkurranser her i den regionen her. Vi er godt fornøyd med Tussa installasjonen. Både med oppfølging i byggefasen, kvalitet og ikke minst den fine måten de har opptrådt på byggeplass.